Det er mange som har fjordkraft I stikkontakten. Det gir oss anledning til å gi deg mer enn bare gode strømavtaler. Gjennom fordelsklubben vår får du hver måned supre tilbud fra våre gode samarbeidspartnere. Kun fordi du kunde hos oss. Gå inn på fjordkraft.no og se hvor mye mer du får for pengene.